Ja, god morgen. Da får vi starte opp, litt forsinket. Til dere der, bak kameraet på siden. Så beklageligvis er det noen opptak som da har ikke lykkes, for å si det sånn. Så det ble hull i forelesningsrekka på video, eller på internettet, for å si det sånn. Himoldex, men det beklager vi. Men det var noen tekniske problemer underveis på det rommet her da. Ok, velkommen til forelesningen i dag. Det vi skal se på først, vi stoppet jo sist med vesentlighet, så litt på den, det forelesningsklatet knyttet til vesentlighet, og så ba jeg dere kikke på en sånn oppgave vi fikk utdelt med Case Glamox. Det skal vi komme tilbake til. Når vi er ferdige med det for øvrig, skal vi gå over på innkjøp og leverandørgjeld, revisjon av det. Men la oss prøve å bare hente opp trådene fra så langt i semester. Det er jo tredje gangen vår. Fordi at metodikk er jo for dere et helt nytt fag, eller revisjon da. Og det vi er inne i nå er den metodikken, og det den går ut på. La oss bare hente inn igjen noen begrep. Sånn, og det revisjonsprosessen starter med, det er jo ledelsen. I sett null, for det er noe som skjer før vi kommer inn, det er at ledelsen legge frem et regnskap, og det som er litt viktig, det er at de da påstår at det regnskapet, altså vi skiller da mellom resultat og balanse, men det de påstår er at både resultat og balanse er fullstendig, inneholder alle poster som skal være med. Har ikke holdt noe tilbake, har for eksempel ikke holdt omsetning utenfor og puttet i lomma, svart omsetning, alle gjeldsposter med og så videre, det påstår den. Den påstår også at alle resultatpostene er gyldige, ikke noe fiktivt salg eller noe sånt, alle gyldige. Alle kostnader er også gyldige, ingen private kostnader inni her, og naboen eller tvillingpåstand for balansen til gyldighet, den heter eksistens. Unngå å si eksistens hvis du er på en resultatkonto, unngå å bruke begrepet gyldighet når du er på balansekonto. For det heter eksistens i balansen og gyldighet i resultatregnskapet. Og det er klart, her påstår ledelsen eksistens, for eksempel at alt vallager eksisterer. At ikke noe er holdt ut av, eller på en måte tomme pappesker på vallager, for eksempel. Og så påstår ledelsen også at vi er periodisert helt korrekt. Og det er gjerne nabopåstanden, eller tvillingen i balansen, det er verdsettelse. Periodisert korrekt. Og så har vi også her med nøyaktighet og klassifikasjon, og her har vi også med noe som heter rettighet og forpliktelse, hvis det gjelder. Det er en formell eksistens da. Mens eksistens her er en reell eksistens. Ikke nok med at vi har at varelager eksisterer, men vi har også rettighetene til det. Og hvis den gjeld eksisterer, så har vi også forpliktelser. Altså, vi har en forpliktelse, en formell forpliktelse. Ok, den påstår dette. Vi må da sette i gang med å revidere. Og det vi gjør da, det er å, vi må begynne med dette med planlegging. Og da lager vi en, hva gjør vi da? Jo, vi lager en overordnet revisjonsplan, ORP, eller den overordnet revisjonsplanen, litt forskjellig forkortelse jeg har i notateserie. Det har jeg satt på den her da. Den står on, ja da. Måtte bare sjekke. Får dem som god latter, både dere og dem. Overordnet revisjonsplan, og den skal da inneholde tre element, i hvert fall. Den skal inneholde en risikovurdering. Den skal inneholde en vesentlighetsvurdering. Og den skal også konkludere med hensyn til angrepsvinkel. De tre elementene skal alltid være inne i en revisjonsplan. Angrepsvinkel, det går jo på den miksen som vi har borti tidligere, mellom substanshandlinger og test av kontroller. Substanshandlinger, test av kontroller. Er det god IK,
Så gjennomfører vi mye tester og kontroller, kan redusere omfanget av substanshandlinger, men vil alltid gjøre litt. Du skal alltid gjøre noen substanshandlinger. Du skal alltid ta og føle på. Litt rann, i hvert fall. Og er det dårlig internkontroll, så gjennomfører vi kun substanshandlinger. Og hopper over internkontrollvurdering. Eller ikke vurdering, vi har visse minimumskrav når det gjelder internkontroll. Men vi bygger ikke på revisjon, på internkontrollen i revisjonen. Det der bringer oss over på et annet tema, nemlig revisors forhold. Mulig blir litt annen indeksering her nå enn i notatet ellers, men det har ikke noe å si. Når det gjelder revisors forhold til internkontrollen, så har revisor en plikt, og revisor har en rett når det gjelder internkontroll. Og retten går jo ut nettopp på dette, at du kan bruke internkontrollen, stole på kontroller som er gjort internt, for å redusere omfanget av substanshandlinger, for å gjøre en effektiv revisjon, så kan du, altså har du rett til å bygge på internkontrollen ved hjelp av test og kontroller. Og i så fall så velger du for eksempel ut signaturpunkt som punkt du kan velge for test og kontroller. Når det gjelder plikt, revisors plikt knyttet til internkontrollen, så består den av tre deler. Jeg bare nevner dem nå. Det ene er at du skal sjekke kvaliteten på regnskapsføringen. Altså det står med litt annet ord, det står jo i revisors håndbok der, og i revisorlova. Derfor tar jeg bare sånn at du husker det. Det er å sjekke regnskapsføringen, at den er skikkelig. Sagt på en annen måte, står litt mer formelt i lova. Det er å sjekke formuesforvaltningen, at den er gjenstand for betryggende kontroll, som det heter. Og det tredje, at revisor skal bidra til å avdekke misligheter. Det er et annet ord også, men altså han har et bidra til å avdekke og forebygge misligheter. Meget vag formulering, egentlig. Ok, så det er hans rett til forhold til internkontroll. Nei, nummer to der, da tror jeg stemmeindekseringen også. Skal det være to der, så sant? Jeg må si frem sånt da. For så begynner, sant? Jeg tror det stemmer med notatet mitt også. Og så begynner selve revisjonsarbeidet, sant? Du kartlegger, vurderer risiko, vesentlighet. Og når vi så begynner revisjonsarbeidet, så legger vi opp det, har vi en metodikk som bygger på, håper han får med det her borte. Kanskje jeg skal viske litt det første. Jeg er ikke helt sikker på det. Noen som vet hvor langt den dekker? Nei. Vi tar det fortsatt her, ja. Når det da gjelder selve revisjonsarbeidet, så er jo overbygningen, grunnlaget for det, det er jo overordnet revisjonsstrategi. Men så må du på en måte bryte det her ned på områder. Det du gjør er å ta regnskapet og bryte ned på områder, og så lager du for hvert område, altså du deler opp, vi har jo 8 områder i den metodikken vi bruker. Man kan også ha andre områder og flere mindre, eller færre områder. Bryte ned på områder, og så, mens man har en metodikk innenfor det her, så lager man en revisjonsplan for hvert område, og revisjonsplanen, den på en måte medfører revisjonsplan for hvert område. Og revisjonsplanen, det er rett og slett en opplisting av revisjonshandlinger som du skal gjøre. Og da bygger metodikken vår på noen viktige prinsipp, nemlig dette med kontrollretning. Kontrollretning. Det vil si at hvis du skal, altså hvis du for eksempel har et salgsområde, altså, eller, ja, skal vi se. Det er såpass viktig at det er greit å bare ta det kjapt en gang til. For eksempel er du på saksområdet hvor du har ordre, levering, fakturering og betaling forhåpentligvis.
så är ju vi har nämligen så har vi detta med kontrollrättning och det andra principet det är detta med mot direkt och indirekt kontroll heter det nu. Vi brukar ofta begreppet motpostkontroll. Men det heter nog egentligen indirekta och direkta kontroller. Och det går ut på det ska vi komma tillbaka till. Men när det gäller kontrollrättning så ser vi att kreditposter testas primärt för fullständighet. Kreditposter testas primärt för fullständighet. Vad slags regnskapspost är en salgsintäkt? Salgsintäkt vet dere förhoppningsvis då att är en kreditpost. Den kreditpost, den ska kontrolleras primärt för fullständighet. Alltså här har vi en kreditpost, salgsintäkter ska testas primärt för fullständighet och då är startpunkten vuggen där transaktionen startar. Starten för hela grejen, det är där transaktionen startar, vuggen. Och så checkar vi om den allt har kommit med. Vi ska checka fullständighet. Vi checkar att alla ordrar, alla leveranser som är levererat är blivit fakturerat. Så start vi testar därifrån till fakturerat. Starte, startpunkten är ordrar. För att vi checkar kreditposter för fullständighet. Debetposter checkas primärt för gyldighet eller existens. Visst vi nu har här detta var salgsområdet. Visst vi tänker oss att vi har inköpsområdet som vi ska se på idag. Så det i sig nu den inmari viktiga överbyggning, föring med hänsyn till det området. Så vet vi att inköpsområdet består lite av samma som salg. Ordre, men då är det mottag istället för levering. Och så får vi en ingående faktura och så får vi en betalning. Inköp är en debetpost ska kontrolleras primärt, vad står det för där? Gyldighet för den resultatpost. Det här är viktigt. Det här är central i metodiken. Och inköp är en debetpost. Debetpost i resultatregnskapet checkas, vad så viktigt att ta på brillan, ja, det är bra. Checkas för gyldighet. Startpunkten för en gyldighetstransaktion är regnskapet. Starten är de ingående fakturan som hållvis är bokfört. Vi går in i regnskapet, tar upp en del transaktioner i regnskapet, en del ingående faktura. Starter där och så checkar vi om. Går tillbaka och checkar om vi har något föran i processen som dokumenterar gyldighet. Vanligtvis vill det vara en mottag i form av en packsedel. Packsedeln dokumenterar mottaget. Detta är viktigt, detta är kontrollrättning. Och så har vi också det där med motpostkontroll då. Det går ut på att jag kommer mycket tillbaka till det här men jag bara tar det för det är otroligt viktigt att ha på plats och det är många som sliter med det. Dere känner till att en salgstransaktion på kredit på 100, den medför en kundefordring på 100. Den medför en kundefordring på 100. Det är så pass vet okej. Det principen här, kontrollrättningen, det tillser att vi här var i kreditposten här, det är salg som checkas för fullständighet. Motpostprinsippet går ut på att ved å sjekke kreditposten salg for fullstendighet, så sjekker vi også indirekte motposten kundefordringen for fullstendighet. For å si det sånn, er salget vårt fullstendig, så er også kundefordringen fullstendig for det motposten. Debetposten, kundefordring, hva sjekker vi den for i henhold til det som står her borte? Existensia, vi sjekker den for eksistens direkte. Da sjekker vi samtidig også motposten, salgsinntekter, for gyldighet. Ikke for eksistens, men for gyldighet. For der, når vi snakker om resultatregnskap, så heter det gyldighet. Det vil si at egentlig det vi forutsetter, det er jo at
en kunde som betaler, han vil ikke ligge igjen lenger som kundefordring, men han har da egentlig bekreftet gyldigheten av salget ved å betale. Det forutsetter vi egentlig. Men alltid, det er ikke sånn alltid, det skal jeg komme tilbake til. Men vanligvis er det jo sånn at en kunde ved å betale bekrefter egentlig gyldigheten, eller eksistensen av kundefordringen. Og dermed også gyldighet av salget. Så dette er to viktige begrep. Kontrollretning og så motpostprinsippet. Vi har det tilsvarende også for på innkjøpsområdet, så har vi det for varekjøp og leverandørgjeld. Gjør vi et varekjøp på 60, så medfører det på kredit, så medfører det en leverandørgjeld på 60. Gyldigheten her, hvilken post gjør vi det på? Hva er debetposten her? Debetposten er varekjøp. Den sjekker vi primært for gyldighet. Og gjennom det så får vi også sjekka leverandørgjelden for eksistens. At den eksisterer. Men vi gjør det ikke dobbelt. Vi sparer revisjonsarbeidet ved å gjøre det kun en gang. Tilsvarende her. Leverandørgjeld, hva slags post er det? Det er kreditpost. Den sjekker vi primært for fullstendighet. Og gjennom å gjøre det, så får vi også sjekke motposten. Varekjøp for fullstendighet, at alle varekjøp er med. I fjordata så hadde vi et kroneksempel på dette. Det var 4 PC-er som var levert, men som ikke var tatt med som varekjøp, men var tatt med som varelager. Og hvordan avdekket vi det? Først fikk vi mistanke om at det var noe på grunn av at vi hadde for høy bruttofortjeneste, analytisk. Og så sjekket vi leverandørgjelden, og så fant vi at leverandøren av Dresden PCA, han opererte med en høyere leverandørgjeld, eller altså fordring på Fjordata enn det Fjordata hadde som gjeld. Ergo var ikke leverandørgjelden til Fjordata fullstendig. Vi fant at det var en missing link der på 4 PC-er, på ett innkjøp, det siste innkjøpet. Det var ikke fullstendig, og dermed så fant vi også ut at varekjøpet var ikke fullstendig. Altså du kan si at av og til så kan du finne ufullstendighet, men av og til kan det også bare være feilperiodisering, og det var jo det var for Fjordata. For den missing linken der, den var bokført, men bokført i feil periode neste år. Så det er en effektiv måte å oppfylle den regnskapspåstanden på. Apropos det, jeg sa at vi først oppdaget det analytisk, og deretter fikk vi bekreftet når vi gikk ned på detaljene. Husk at den regla vi satt opp for innenfor revisjonsplanen, så kunne det være lurt på en måte å ha en huskeregel, i stedet for å tenke nytt hver gang, så lager vi at innenfor revisjonsplanen, så lager vi en systematikk som går ut på en, start med noe analytisk, for eksempel bruttofortjeneste, som gir det oversikt over at hva det her kan være for noe, om det er noe mistenkelig. Sånn, det gjorde vi i Fjordata. Vi startet med bruttofortjenesten, fant at den var litt for høy, mistenkelig høy. Fjordata var så liten at vi droppet test og kontroller, men det er sånn punkt nummer to, men det droppet vi i Fjordata. Men det er liksom det du må teste som punkt nummer to, bare husk på å ha med. Og deretter så tar du primærpåstanden, og deretter så tar du primærpåstanden, ja. Så tar du periodisering eller verdsettelse, og til slutt så tar du sekundærpåstanden. Og for det varekjøpet da, så var jo primærpåstanden gyldighet, og så tok vi litt periodiseringskontroll da, og så var det sånn at når det gjelder sekundære, fullstendighet, så ble den, der sier dere bare at den blir kontrollert gjennom fullstendighetskontroll av motposten leverandørgjeld. Hva er det eneste vi sa der? Vi gjorde ikke noe selvstendige fullstendighetskontroller knyttet til innkjøp. Vi sier bare at det testes gjennom fullstendighetskontroll av motposten leverandørgjeld. Og for salg
Altså for salg så jo primærpåstanden, det er krevpost, primærpåstanden i fullstendighet. Mens når vi kommer til gyldighet av salg, så sier vi at det sjekker vi gjennom eksistenskontroll av motposten kundefordringer. Ja, men det kommer vi tilbake til nærmere når vi skal se på. Metodikken. For nå skal vi da innenfor dette starte på områdene. Og revisjon av områdene, hvordan vi går fram da. Vi ser først på innkjøp, og så skal vi se på de andre områdene etter hvert. Men vi har kuttet ut en del av områdene i år, på grunn av at kurset er redusert fra 20 til 15 poeng, så har vi også kuttet en del av områdene som vi skal innom. Ok, vi sa det at revisjonsplanen måtte ha, altså får det kvalitetskontroll, altså kommer det en og skal, alle reviser i Norge som er medlem i revisjonsforeningen, får jo en kvalitetskontroll en gang i løpet av en seksårsperiode. Da kommer det en sånn på besøk. Og det første han tar fatt i, det er overordnet revisjonsstrategi. Den der. Og den skulle inneholde tre element, sant? Vesentlighet, risikovurdering og angrepsvinkel. Og har du ikke gjort det, så ligger du tynt an. Det vil si at du må gjennomføre en vesentlighetsvurdering. Og det skal vi se et eksempel på nå. Og det er jo et lokalt eksempel. Og det er et reelt eksempel, selv om det er litt gammelt da. Det skulle helst vært 2013 her. Men nå er det 2010. Og det her er altså regnskapet til Glamox. Og så tenker dere, ok, de omsetter faktisk ganske stor. 1,7 milliarder. Det er ganske mye penger det. Ganske stort selskap. Og har et resultat på, det er ikke ordinært resultat, er lik årsresultat, ja, på 112 millioner. Mye Glamox verdt da. Jeg spør hva slags PE vi skal bruke. Kan gå inn i Dagens Næringsliv, så kan dere se på lista over unoterte aksjer, og der står Trori Glamox. Og så kan dere se på den verdien som det, altså de er ikke børsnotert, de er i det man gjerne kaller for gråmarkedet, altså aksjer som omsettes gjennom meglerapparatet, men som ikke er notert på Oslo Børs. Men vi, for å vurdere en vurdering, så måtte vi selvsagt ha 2012 og helst 13 resultatet. Men vi kan ta gløtt på i pausa hva som er markedsverdien, for det er ikke børsverdi da, for de er ikke omsatt på børs, men markedsverdien, det du, den vurderte markedsverdien til Glamox, det kan være artig å se i pausa. Men ja, ok, det til side, nå skal dere gjøre en risikovurdering. Og så sa jeg til dere at det er potensielle, det er nok som driver skal kjøpe opp Glamox. Det regnskapet her kommer til å bli benyttet av potensielle investorer for å sjekke om, som grunnlag for å, hvor mye de skal gi for Glamox, verdsette Glamox til. Det sa ikke det til dere? Ja, jeg tror det. Som føring, for å si det sånn. Ok, og så ga vi vel, altså, det dere hadde under der, det var jo da 3-4 sånne forholdstall. Sant? Dere hadde jo gitt dere denne formelen, og det er ingen heksekunst å regne ut dem. Det er de fire jeg anbefaler dere å huske, og dere må faktisk huske dem. Det er mange flere av dem. Forslag, hvis vi bare ser i gulden, så står det mange flere forslag, og går dere til amerikansk litteratur, så er det masse forslag. Men dere, vi begrenser oss de fire, men dem bør dere kunne. 5-10% er resultat for skatt. 0,5-1% av omsetning, det er resultatbaserte. Så kommer de balansebaserte, 5-10% av egenkapital, og 1-2% av balansesummen. Det er ingen heksekunst skal beregne, og da ser dere intervallet som dette ligger på. Hvorfor har ikke vi nedre egenkapital? Ramler av den. 24 millioner skulle stått der da. Noen synspunkt? Ja, dere ser jo at altså, Glamox har en ganske bra egenkapitalandel på 41%. Det gjør at den her beregningen på grunnlag av egenkapitalen blir innmari høy. Hvis du ser på øvre intervaller nå, så ligger den på 14, 18, 23, og så ligger den på 48. Sant? Liksom dobbelt så høy som den høyeste de tre andre. Så derfor vil jeg på en måte utelate egenkapitalen litt i vurderingen her, for det blir alt for høyt fordi at de har så god egenkapitalandel. Men hvis vi ser på de andre, så ser dere, hvis vi ser nedintervallet nå, så ligger det sånn pluss minus 10 millioner, gjør det ikke?
så sa jeg at her det en potensiell investor på vei inn, og da skal dere legge dere i nedre intervall. Dette beregningen. Her kommer vurderingen. Regnskapet vil bli brukt som beslutningsgrunnlag for potensielle investorer i selskapet. Dette tilsier at vi bør legge oss i nedre del av intervallene ovenfor. Selskapets gode egenkapital, EK-andel på 41%, gjør at vesentlighetstall basert på denne blir forholdsmessig høyt. Dette holdes derfor utenfor beregningen. Og så kan revisor bruke skjønn. Han kan lene seg tilbake og si at ok, det mitt skjønn at her fastsatt i 10 millioner. Vesentlighetsgrensen foreslått som et avrundet snitt av nedre grense for de øvrige tre tallene. Tar jeg de tre der og deler på tre, så får jeg 9,1 millioner. Men så sier jeg, ok, 10 millioner. Vi sa vel at det ble et rundt tall. Det ble i hvert fall det her. Det har vært eksamensoppgave der dere måtte beregne et tall. Kom med et tall. Og da nytter det ikke bare å si verbalt, altså du gjør sånn og sånn og sånn og sånn, og så har man en voldsom sånn tallvegring. Mange som liksom legger opp og ned, og så kjenner man ikke med tall. Men skal det komme med tall, så må det komme med tall da. Og vi kan si at bare du kommer med tall, så er vi innmari tolerante. Men du må komme med tall når du blir bedt om et tall. Så vi er ganske tolerant om noe bomma. Det var et år, og det var noen som bomma litt, men altså, du må i hvert fall komme med et tall. Kan ikke komme med en revisjonsplan som legges frem en kontrollrevisor og så ikke komme med tall. Du må komme med tall. Kan ikke ha en revisjonsplan eller overordnet revisjonsstrategi som bare sier at hvordan du gjør det her. Du må komme med tall. Ok. Ja, og da skal vi det her legges ut i fronter da med løsning. Det er ofte sånn at dere, i mange tilfeller så får dere bare oppgaver på papir, og så legges komplett på løsning, med løsning ut på fronter etterpå. Men hvis de er flinke, da, så legger de også ut en kunsttekstvariant av oppgaver på fronter, hvis du husker det. Men det hadde ikke gjort noe da. Men i hvert fall, det blir oppdatert slik at alt ligger i fronter til slutt da. Ok, men det var jo interessant da, for det her var jo akkurat det vi holdt på med sist. Hvordan vi, dette med vesentlighet var jo det vi avsluttet med sist, og vi ble ikke helt ferdige, så det skal vi bli nå. Vi var innom at det er, når vi snakker om vesentlighet, så har vi to standarder knyttet til vesentlighet. Det er ISA 320 og ISA 450, den som vi på sist. Jeg har ikke tid å gå raskt gjennom det her nå, annet enn å nevne at når det gjelder definisjoner og sånn, det så vi også på. Det som er litt viktig er altså at vi snakker om tre forskjellige vesentlighetsbegrep. Det er vesentlighet for regnskapet totalt sett. Det er vesentlighet på postnivå, dersom anses nødvendig. Det er ikke obligatorisk, mens arbeidsvesentlighet er obligatorisk. Arbeidsvesentlighet er obligatorisk. Og den vi beregnet nå på total, for Glamox, det var VT på totalnivå til 10 millioner. Ja vel, kjekt. Noen vil bli revisor i Glamox da. Vet jo at ja, her trenger vi ikke bry oss om på en feil på 10 millioner. Ja, du må selvsagt gjøre en jobb for det, sant? Men i hvert fall det reduserer jo den jobben som må gjøres da, enn om du plutselig måtte akseptere en feil på, eller vesentlighetsgrensen ble fastsatt til 1 million. Det gir jo en retningslinje for revisjonsarbeidet ditt. Når det gjelder arbeidsvesentlighet, så har jeg lagt ut nå, tror jeg, en artikkel i Fronter. Altså, den måten Gulden gjør det på, og den måten som det er gjort på i Fjordata, som innebærer at man fordeler totalvesentlighetsgrensa rundt på områdene, slik at summen blir 150%, den er avleggs, den er historisk. Hverken Fjordata, jeg har ikke oppdatert det, eller Gulden er oppdatert på det der. Det man opererer med nå er at arbeidsvesentlighetsgrensen settes den 50-60%, man sier gjerne 60% av total vesentlighetsgrensen. Og det er en artikkel i revisjon og regnskap nummer 4-2010 som jeg har lagt i frontet, hvis det ikke blir det gjort, og som forklarer egentlig hvordan man nå setter arbeidsvesentlighetsgrensen.
Men vi skal komme tilbake til det senere, når vi litt senere i kurset. For dette er en, der er nok litt læreboka til gulden ikke oppdatert. Men vi skal komme tilbake til det, som sagt. Skal også, kan vi også da kikke litt inn på en artikkel fra revisjon og regnskap. Ok. Så vi så litt på det her. Forskjellige måter å gjøre det på. Ja, eller jeg hoppet egentlig over det da, men det er nå nevnt noen. Og så er vi, har vi de fire som dere skal bruke, som dere må kunne litt om. Eller kunne, dere må kunne dem. Litt pugging blir det her også, men ikke så mye forhåpentligvis. Så vi på dette, anvendt for fjordata, og så redegjorde litt for den artikkelen til Anders Neilivsen i revisjon og regnskap. Og så var vi da over på den 450, den andre standarden, som heter vurdering av feilinformasjon identifisert under revisjon. Og her står det at skal vi se. Her står det at alle feil skal akkumuleres med unntak av klart ubetydelige feil, trivielle feil. Og det var jo nettopp det vi gjorde i fjordata, sånn at vi akkumulerte alle feilene. Husk at korreksjon nummer 1, vi hadde 17 korreksjoner vi til sammen i fjordata. Nå var ikke vi innom alle da, konkret, for vi hoppet over noen områder. Men til sammen så hadde vi 17, og dem har du et arkiv for korreksjoner, for å si det sånn. For å vurdere konsekvensen av feilene, om det skulle vurderes. Det vi gjorde i fjordata, som ikke er i henhold til teorien, det er at vi korrigerte også de minste feilene. Også ubetydelige feil korrigerte vi, med tanke på at, ok, hvis vi først finner en feil, så er det like greit å korrigere den nå, så må vi vente med å gjøre det neste år. Altså, hvorfor skal vi vente til neste år med å korrigere feil? Vi har funnet en. Så det er sånn at ofte at det forventes at revisor korrigerer sånne småfeil også. Men sånn fungerer ikke i store bedrifter. Det skal jeg komme tilbake til. Vurdering av avdekker feil og akkumulert under revisjon, ja. Feil som hevdes retta faktisk er retta. Må sjekke opp. Vurdere endra revisjonsstrategi. Er det så mye feil her at de må endre strategien? Altså, er det så mye feil her at de må endre vesentlighetsgrenser, kanskje? Skal anmode om at alle feil rettes, skal forstå begrunnelsen for om så eventuelt ikke skjer. Men vanligvis så vil jo selskapet gå med på å rette en korreksjon. Ja, revurdering av vesentlige feil satt i planleggingsfasen, vurdering av feil for informasjon, og så kommuniserer du med styre- og revisjonsutvalg det du finner da. Og så vanligvis får man korrigert det her, eller det man gjør er at man vurderer om summen av feil er vesentlig eller ikke. Er det vesentlig, så korrigerer man. Er det uvesentlig, så korrigerer man ikke. Da lar man det bare gå, for at man sier jo bare at et regnskap ikke inneholder vesentlig feil. Man innhenter også en uttalelse fra ledelsen, det skal komme tilbake til, der ledelsen skriftlig uttaler seg om at det er gitt all informasjon og at identifiserte feil enkeltvis er total, er uvesentlig. Du får en bekreftelse fra ledelsen på det. En egen revisjonsstandard som går på det, som vi skal komme tilbake til. Ok, så vesentlighet håndteres forskjellig i små og store selskap. I små selskap så korrigerer du gjerne hvert enkelt. Altså, det like, altså alle feil du finner, korrigerer du med det samme. For er det en feil, så liker jeg til å bli ferdig med igjen, i stedet for å ta den neste år. I store selskap, så er det teorien det at, ok, du får presentert, altså det som skjer, er at et selskap legger frem, la oss si, har en pressekonferanse, en pressemelding, sånn nå i januar, og så sier de, ja, vårt regnskap for 2013 ble sånn og sånn og sånn, men revisjonen er ikke ferdig enda, vi skal ha generalforsamling om 2 måneder, eller om 1 måned, da skal revisjonen være ferdig, men vi regner med at dette er det endelige regnskapet. Og da er du ikke med på den, sant? Dere hører jo, i Dagsrevyen så sier de at ja, i dag har Hydro lagt frem regnskapet for i fjor, som forventet, og sånn og sånn og sånn. Ja. Og så tror alle at det der er ferdig, alt sånn. Men så sier de jo i pressemeldingen at revisjonen er ikke ferdig, men vi regner med at dette blir endelig. Og det trodde jeg også i min naivitet, at i en børsnoterte selskapene så var det sjelden at det ble gjort noen korreksjoner etter pressemelding og frem til generalforsamling. Er du ikke med på den? Sånn trodde jeg. Men er dette teoretisk begrep, eller er det anvendelig praksis? Så ble jeg litt overrasket da. Når jeg fant en artikkel for 2,5 år siden, om sommeren, da har man gjerne tid til å lese sånt, i Dagens Næringsliv,
hvor det står at tallfeiene florerer. For det faktisk en del tilfeller at det blir korrigert, regnskapet blir korrigert mellom pressemelding, foreløpig fremleggelse og den endelige regnskapet. 47 børsnoterte selskap måtte korrigere årsresultatet for 2010 etter å ha presentert det for investorene første gang. Noen fikk lavere årsresultat, mens andre fikk større. Og her ser du litt antall selskap da. Det var 10 selskap som hadde en korreksjon på, det var 10% i forhold til årsresultat, på mer enn 10%. Noen hadde mindre, og det her var da negativt. Det var minus, sant? Og noen hadde da 2,5%, litt forskjellige korreksjoner. 47 selskap hadde altså et annet ferdig regnskap som ble lagt frem på generalforsamling enn det de presenterte i pressemeldingen i januar. Hva knyttet det her seg til da? Her står det, de børsnoterte selskapene gjør feil på feil i sine regnskaper, det er jo litt pressens måte å si det på da. Etter fjorårets resultat var presentert, måtte over halvparten av selskapene rette opp i feil før årsrapporten gikk i trykken. Ja, halvparten, det er jo mer enn 100 børsnoterte selskap da, så det vet ikke hvem opererer med der egentlig. Men 47 er ganske mange da. I februar legger de, i januar, ja, februar legger de børsnoterte selskapene fram resultat før fjoråret. Deretter begynner årsrapportene å dukke opp utover våren. De er endelige da, sant? Men i mellomtiden er de børsnoterte selskapene blitt tvunget til å rette opp feil som allerede var presentert for investorene. Dette gjaldt i år for hele 55% av selskapene i Oslo Børs, ifølge revisjonsselskapet Ernst & Young. Ja. Ja, jeg tok ikke med hvilke poster gjaldt, men en del av det var vurderingsposter. Altså der på en måte revisor var helt uenig i den vurderingen som var gjort. At på en måte selskapet kanskje lagt til grunn en veldig optimistisk vurdering av balanseposter og avsetninger og sånne ting. Men det har ikke tatt mer da. Men det jeg prøver å vise med det her, det er jo at dette med vesentlighetsbegrepet, det fungerer i praksis. Og også at revisjonen har en betydning. Sant? Det at faktisk det kommer en inn her og skal se etter om regnskapsposten er oppfylt, så finner du ut at den er ikke det. Så viser jo at revisjon har sin funksjon når såpass mange børsnoterte selskap blir korrigert. Og det er kanskje enda mer korreksjon blant de ikke børsnoterte mindre selskapene. Og det som var fryktet for skatteetaten må jo være alle de korreksjonene som skulle vært gjort i de selskapene uten revisor. Når det er så mye feil blant børsnoterte, så må det også være en del feil blant ikke børsnoterte små selskap. Men. Det blir en politisk diskusjon, så den får vi holde oss unna. Ja, hva skal vi da? Jo, da skal vi over på innkjøpsrådet. Det var midt i moka, den får vi kjenne da. Ja, jeg kan finne en lærlig, men jeg har den. Der har vi den. Nei, søren. Der da. Ta den i Wordby. Det spiller ingen rolle. Det var en litt i endret. Dere har fått korrekt navn der, har ikke dere det? Kurs heter jo nå 500. Det er eneste forskjell. Vi skal nå se på innkjøpsrådet og liksom ta litt dypdykk i det da. Vi var jo innom det allerede i fjor data. Og hva går det ut på da? Innkjøpsområdet. Jo, stort sett så er det jo sant, det er jo at vi har varekjøp. Det er en debetpost, la oss si på 100 da. Og så oppstår det samtidig en leverandørgjeld. Hvis vi handler på kredit, en leverandørhjelp på 100, en kreditpost. Hvor dette her finnes i regnskapet, det vet dere jo. Såpass mye regnskap har dere hatt.
Vi skal også se på to, det er to måter å bokføre det på. Det vanligste er jo MPS, altså at det bokfører varekjøp og vareforbruk parallelt med kjøpet. Vi skal se litt på regnskapspåstandene, vi skal se litt på risiko på området, internkontroll, og så skal vi se litt på detaljer når det gjelder test av kontroller og substanshandlinger. Og vi skal til slutt også, vi skal se på en del konkrete tilfeller fra praksis også knyttet til det her. Ja, når det gjelder presentasjon i regnskapet, så vet dere jo hvor vi er. Vi er på varekostnad. Vi er på under kortsiktig gjeld, under leverandørgjeld der. Og poenget er at selv om vi snakker om innkjøpsområdet her, så snakker vi om både posten, både varekjøpsposten i resultatregnskapet og leverandørgjelda i balansen, begge to. Ja, når det gjelder to måter å bokføre på, så tror vi skal ta det etter pause. Så vi tar pause der.